Kjære alle ansatte I Rederiforbundet, jeg nå på Filippinene og ser de enorme ødeleggelsene som tyfonen har forutsaket. Vi utrolig glad for den støtten dere har gitt. I nødhjelpsfasen så har dere bidratt til at vi har kunnet få to sykehus på plass her nede og hjulpet flere tusen mennesker. Dere har også hjulpet med båtene deres fra dag 1 med forsyninger ut til Tacloban. Der mange mennesker fikk på den måten mat, vann og medisiner. Vi her også nå for å se hvordan vi kan være med å gjenoppbygge Filippinene, hvordan vi kan hjelpe dem til å få boliger, helsehjelp, rent vann fremover. Og takket være den hjelpen dere gir, så vil det bli mulig. Og bak meg her så ser dere en liten landsby. Som ble totalt ødelagt av tyfonen. Her bor det flere tusen mennesker. De fleste av dem fiskere. Her står jeg ved en båt som de nå har reparert, slik at de skal være klare til å fiske igjen. Og vi synes det var hyggelig til dere I Rederiforbundet å ha funnet en båt som faktisk går an å ta I bruk. Så takket være hjelpen fra dere, så kan menneskene her på Filippinene få hjelp I lang tid fremover, og det trenger de virkelig. Så tusen takk. Hallo?